er tross alt ideell for det drastiske og til dels innviklet klesskiftet som krevs før neste stopp. Ja, da er vi klar. For nå skal det nemlig handle om nasjonalromantikk, og ikke minst om unads-Norge. For det finnes en del uskrevne regler for vårt nasjonalplagg. Hørselsvern, til dømes, passer jo ikke sammen med bunad, uansett. Dessuten er det mange andre ting du ikke skal gjøre i bunad. Øl rett fra boksen er opplagt fy-fy. Kortspilling tek seg heller ikke ut i bunad. Og banning er bannlyst. Men det verste du gjør er definitivt dette. Røyking i bunad. Likevel fann noen på å lage et bunadsaskebeger. Og da vet en så klart nysgjerrig på den blonde, fagre fotomodellen til venstre. Hvordan kunne hun? Ja, men dette er ikke noe askebeger, Linda. Jo, jeg er helt sikker på at det finnes de som har stumpet røyken rett i oss. Nei, vi kan jo ikke tro det. Feite amerikanere har satt der og vridt sneipen rett i brinkluten vår. Nei, da begynte jeg å grine, hvis du sier det. Ja!